Daniel Lewis er med på Ex on the Beach, men det har skjedd mye siden innspillingen. Nå er han stormforelsket, noe som får ryktene til å svirre. Se på dette. Det er noe som vanlig. Ja, jeg er med brorsan. Det er jævlig mange som spekulerer på angående just det her, ifall vi var sammen eller ikke, når jeg åkte til Ex on the Beach. Det var vi ikke. När jag valde att fortfarande vilja åka till Ex on the Beach efter att ha mött Kristina var väl kanske för att det var väldigt oförutsägbart och vi visste inte riktigt vad som kommer ske då. Och när jag kom hem och det var borta ur världen så var det som att en stor vägg mellan oss försvann. Hej, hur bra? Hadde jeg fått velge å være med på Ex on the Beach nå, så hadde jeg aldri sagt ja. Jeg kommer ikke til å se på Ex on the Beach. Jeg vet hva som skjer der inne, og har ikke behov for å sitte og se på det. Vi har nettopp flyttet sammen også. Yes, nylig blitt samboere, så det er veldig hyggelig.